Hei og hjertelig velkommen tilbake til Tante Grete strikker podcast. Dette her episode nummer 49. Så jeg tror jammen meg at det blir en episode 50 før jul. Dere kan finne meg som Ull og Marsipan både på Ravelry og på Instagram. Så følg meg gjerne der. Men det her jo en strikkepodcast, og vi skal se på litt strikk i dag. Jeg har litt å vise frem, og så har jeg litt søm, klesøm, og så skal jeg faktisk ha litt Q&A i dag. Svare på noen av spørsmålene som noen av dere har sendt inn. I dag så er det et lite melestryss over Oslo, og helt ned mot 0 grader. 1 grad, tenker jeg. Så, da har varmeldingen tatt, og så bare kommer vi i gang, tror jeg. Hva er det jeg har på meg i dag? Jo, endelig! Har jeg på meg dette som startet som en Ingen Dikkedarier genser. Og som ikke var helt Ingen Dikkedarier, men allikevel. Det jeg har gjort, endret på, er å legge inn en flette i raglanøkningen. Og så har jeg også da ganske vide armer. Ærmer. Jeg har ikke nok via armer også, men så den passer i hvert fall inn her. Jeg øka på nok så mye. Jeg husker ikke om det var sist jeg måtte ta opp, men jeg måtte ta opp. Jeg var helt ute å kjøre på, og hadde glemt. Altså, tips da, det at man kan strikke cirka 10 cm på ærmet, og så kan man begynne å øke. Og da øka jeg en cirka hver 3.-4. centimeter, tror jeg, og det fungerte fint. Og når jeg kommer helt med her, så bare tar jeg siste, før jeg begynner på vrangborden, så tar jeg to og to sammen rundt hele. Og da havna jeg på noen og 40 masker, kanskje 46 eller noe sånt, og strikka da en vridd ribb. Og av min italiensk avfelling. Italiensk avfelling er det også nede. Og det her, denne genseren er strikket i et garn ifra Unikt Garn i Rogaland. Og det er fargen Jordsmonn som jeg har brukt sammen med en kidsilk ifra Merinor. Merinor er et merke som man får kjøpt på strikkemekka, blant annet. Jeg har i hvert fall kjøpt det der. Og Merinor-garnet var veldig godt å strikke med. Begge disse sammen er et kjempedeilig stoff. Jeg har brukt den mange ganger allerede, og det er ikke antydning til noen upper i det hele tatt. Og det er vel kanskje en av de aller, aller beste egenskapene med å blande silk mohair eller mohair i genserne sine. Og det er at de holder seg mye bedre enn om du bare har ett garn. Så utrolig deilig genser. Og denne genseren her hadde jo jeg en plan om at jeg skulle sy bukse til. Og jeg hadde da dratt på Stoff & Stil, eller det som nå heter Selfmade, og fått tak i et brunt stoff som var i lin og viskose. Og på det stoffet så sto det at det var 8% krymp, så jeg tørte ikke noe annet enn å vaske det på forhånd. Men så, og så valgte jeg også et buksemønster fra Selfmade, som har strikkelivet og lommer og ganske vide ben.
Og denne buksa kan vel egentlig brukes både som penbukse og pysjbukse og sommerbukse. Altså, og det følte, var jo til og med shortsmønster. Så, og jeg var kjempefornøyd med den buksa. Den var utrolig deilig å ha på seg. Fin passform. Og den var gøy å sy, rett og slett. Deilig store lommer og sånne ting. Og så var det jo sånn at jeg var på Ullywood, strikketreffet som var oppe på Brumunddal. Og der skulle jeg ha den på meg, men jeg skulle jo jobbe noen timer først. Så jeg tok den på meg på jobb og tenker at dette går bra. Hadde en viss anelse om at den kom til å bli litt større i bruk. Og det skjedde, så innen jeg var ferdig med skoledagen, så var den buksa to nummer større enn den var når jeg tok den på meg. Og det er jo litt kjedelig, så da hadde jeg ikke lyst til å ha den på meg på Ullebud likevel, så jeg skiftet. Men det er jo litt sånn at når stoffet går inn så mye i krymp, så går det jo også ut igjen når du bruker den. Så derfor må jeg syne inn litt i sidene, sånn at den blir litt ikke føles så svær i rumpa på en måte. Men buksa kommer til å bli sydd flere ganger, altså. Kjempedeilig stoff. Kanskje tynt ullstoff og ja. Plutselig har jeg fått litt sånn dilla på litt vide bukser. Henger litt etter. Det er som regel meg året nummer to etter at noe har blitt trendy. Det er typisk. Jeg tror ikke jeg strikket med mohair før eller etter to år heller. Eller håndfarget garn for den saks skyld. Men det som var med den genseren her, da, det skal jeg fortelle, fordi at jeg var helt sikker på at jeg hadde fire hesper. For det må jeg ha hvis jeg skal ha en genser med lange ermer, og i hvert fall med litt vidde på armene. Og var da ferdig og så at det begynte å nærme seg enden på hespe 3, for jeg hadde bare hespe 3, og begynner å lete etter det fjerde, og så har jeg jo ikke det. Og går inn på Ravelry, for jeg har jo egentlig full kontroll på garnet, og ser at ja, men du hadde jo ikke mer enn 300 gram. Så jeg vet ikke helt hva jeg trengte der. Men i hvert fall, da ble jeg jo litt desperat, fordi jeg hadde jo egentlig strikket et helt ærme, og bolen, så jeg manglet liksom, jeg hadde kanskje kommet ned hit da. Kanskje. Så da begynner jeg å kikke litt på Unik Garn, og tror dere ikke at hun fortsatt hadde det der. Det her er jo litt spesielt, det er ikke så lett for dere å se, men det er gullglitter i det garnet. Så det er litt spesielt, ikke bare å slenge på hva som helst for å få det til. Så jeg tok det siste garnet jeg hadde igjen, og alternerte det inn, slik at jeg fikk smoothest overgang, for det var litt lysere det garnet på det siste ærmet. Jeg lurer på om det er det her. Men etter litt sånn alternering og ut og inn, litt inn på innsida av hespe og utsida av hespe og litt sånn, så klarte jeg å få det sånn at jeg var fornøyd. Så genseren er kjempefornøyd med, og akkurat nå, det vil dere se litt i dag også, så er jeg inne i en brun periode, vil jeg si. Så det var i hvert fall det jeg har på meg. Og jeg har også buksa på meg, men det får dere se på et bilde. Så er det jo flere andre prosjekter som jeg har holdt på med de siste episodene. Og det neste, det er jo peacock-kardiganen min. Og peacock-kardiganen er jo i en beige. Jeg vil jo si også at det er i brunskiktet. Eller i tenneren. Og endelig så er den ferdig. Det ble et par knapper her. Det ble vel 8, tror jeg. Fordi jeg tenker at hvis jeg skal bruke den, så vil jeg i hvert fall prøve at det ikke blir alt for langt mellom knappene, sånn at det spriker veldig. Nå var det sånn at jeg hadde vel egentlig sett for meg at jeg skulle ha en lengre jakke. Men det tenkte jeg ikke på å prøve. Eller jeg hadde målt den opp mot noe annet som jeg trodde passet. Og var helt bombesikker på at den var lang nok. Og den er jo lang nok til å bruke til kjole. Men ikke helt lang nok til å bruke til en trang bukse i hvert fall. Men her har vi da også da, de
de store, deilige ærmene, som jeg så glad I akkurat nå. De vel ikke riktig så vide som den brune, jeg tror faktisk den videre. Og der har jeg gjort akkurat på samme måte. Strikka 10 cm, og så begynte å øke da, hver 30 cm omtrent. Så den ferdig, felt av med italiensk opp og nede, og strikka da på en liten sånn kant. Tips når man skal strikke kant, for de som ikke så glad I det, så det nesten bedre at den for kort enn at den for lang. Den kan ofte blokkes ganske godt, det var det jeg gjorde. Fordi det å få for lang, da får du et sånt heng på jakka. Sånn at etter hvert når den blir oftest lenger og lenger når du har brukt den, og da får du et sånt drag hvor den egentlig for lang, og jakka vil på en måte dette litt sånn ned og fra hverandre. Det har jeg opplevd på flere jakker, så nå tenkte jeg at det vil jeg ikke på denne. Dette jo en veldig, veldig, tenker jeg, brukervennlig klassisk jakke som passer til fryktelig mange ting. Og det det jeg trenger akkurat nå. Så derfor så tenker jeg at denne kommer til å vare lenge. Og den strikka I Knitting for Olive Merino og Soft Silk Mohair fra Knitting for Olive. I fargen marsipan jeg ganske sikker på. Så, veldig, veldig fornøyd. Kommer sikkert til å bli brukt masse både over julekjoler og alt sånt. Jeg ikke sånn veldig på rød for tiden. I flere år har jeg liksom ikke klart helt å pynte med rød. Det kan ha vært litt sånn korona, at man liksom bare kjente at man klarte ikke helt å dra på. Men så jeg veldig spent på nå hva det blir. Jeg begynner litt forsiktig allerede denne uka her, tenker jeg, eller helgen. Og får opp juletreet bare med lys, og kanskje også julestjerne I vinduet. Og så får det dra seg på litt etter hvert, som desember kommer på. Men det har blitt mer strikk, og... Jeg også ferdig med Zipper Sweater Junior. Det her en mørk grønn petrol. Den heter Deep Ocean nummer 8905. Litt rusk. Den genseren her har jeg nesten strikket 2 ganger. Jeg la opp først en størrelse. Hadde tatt mål av barnet denne skal bli til, gutten han skal bli til. Og trodde jeg var der, for når du strikker på en litt liten pinne, så tenker du at dette går bra. Også når jeg hadde felt av. Med italiensk avfelling, så viser det seg at det går ikke. Så når jeg var ute på et strikketreff her, så rakk jeg opp hele greia. Det vil si, jeg rakk opp til der hvor ærmene settes på. Så det jeg gjorde var at jeg da, når jeg da startet på igjen, la opp 10 ekstra masker under hvert ærme, og så tok jeg det derfra. Så da ble den akkurat sånn som man skulle I vidden, lengden, og ærmene ble også litt videre, sånn at det plass til noe innenfor. Han ikke mer enn 9 år, men han en stor gutt, og trengte et størrelse faktisk borti 12 år. Så det en zipper sweater, og designer der jo Petit Knit, akkurat som Ingen Dikkedarer genseren. Den ser sånn ut inni. Strikkes på noen... skal vi se om jeg kan få sett inni. Sånn blir den inni da. Vi har valgt å kjøpe en glidelås på Selfmade. Og ikke original zipper glidelås denne gangen.
fungerer helt utmerket den også. Så da skal denne her få tas ferdige bilder av. Det er jo ikke så lett å få tatt ferdige bilder nå, fordi det blir så tidlig mørkt. Men i dag så tror jeg at jeg skal rekke det. Fredag, den første fridagen faktisk, som jeg har siden høsten startet på. Og det er planleggingsdager, så da slapp jeg å gå på jobb, for de andre lærerne er på kurs. Deilig, kjente jeg. Veldig deilig. Jeg hadde lyst til å bruke tiden litt sammen med dere da. Men Zipper Sweater i Drops Nepal, deilig garn å strikke med, deilig garn å ha på seg. Og det kan bli flere av den genseren også. For genseren er kjempefin. Så det har dere jo sett før. Et annet prosjekt som dere har sett før, det er jo, eller vil si, litt spol tilbake. Fordi at når jeg strikket den siste, eller rakk jo opp, zipper sweater, så fikk jeg jo noen ærmer. Og nå er det sånn at jeg er med på noe på cruise, rett og slett. Jeg er med på cruise til Sleeve Island sammen med Frøken K, Kristine Frøken K, som reiseleder. Og jeg fikk jo nå da bilder av ærme nummer, ikke bare 1 av 2, men 2 av 2 og 3 av 2. Sånn at, fordi jeg strikket jo et ærme 2 ganger, så der kan jeg legge inn det. Og det blir fortsatt litt, fortsatt så skal jeg bli med på kruset en runde til. Og bli gjerne med på det. Har dere strikket noe som er lagt opp før, jeg tror om det er 5. november, eller var det 1. november, så kan dere være med og strikke ærmer og legge inn ett og ett ærme på gruppa til Frøken K på Ravelry. Så bli med på det. Ja, når vi snakker om Frøken K, så er det jo sånn at forrige måned så hadde vi jo et stort, jeg vil si vi, men også med Kristin som reiseleder, et stort, en stor innsamlingsaksjon, rosa samstrikk. Og jeg strikket ikke så mye rosa denne gangen, fordi det kjentes ikke som jeg hadde lyst på det, men jeg kjøpte noen mønster. Kjøpte mønster på sjal og på lue, og donerte utifra det. Men i tillegg så strikket jeg et rosa prosjekt, og det var jo denne her. Og det er en hipster lue, også med design av Petite Knit. Another Hairy Project fra Petite Knit. Rosa skal bli en julegave. Satt på jobben og sa, jeg vet ikke hvem som jeg kjenner som bruker rosa. Da var det en som sa, jeg bruker rosa lue. Så da spør jeg om ikke det blir en julegave der. Det her er da påskeeggfarge ifra, i DK-tjukkelse. Jeg vil bare si det at DK-tjukkelse, det er jo det som er ca. 100 meter på 50 gram. Fra Fortuna, en farge jeg fikk, et påskeegg, og jeg har ganske mye garn igjen, fortsatt faktisk, på det 100 grams SP. Så det kan hende at det blir noen andre fargeglade luer etter hvert. Men også et ferdig prosjekt, en julegave faktisk, og der kan man jo legge inn i flere andre samstrikker. Jeg vet blant annet at strikkeflokken har en samstrikk der. Og også andre, men jeg mister litt oversikt, for det er veldig mange samstrikker der ute. Så var det sånn at Elin Karin har jo to samstrikker i år, en med votter og en med sokker, struktursokksamstrikk. Og
det siste votteparet i år bestemte jeg meg for, og det var da man skulle strikke noe I blått, fordi at blått Ellen Karins sin favorittfarge, og hun hadde bursdag I november. Og da ble det et par med høstflettevotter. Høstflettevotter designet av strikkesoffe. Og på Instagram finner denne her på Ravelry. Det der jeg har kjøpt mønstret. To stykker med tommeren på riktig side. Og livredd for at det skulle bli feil. Nydelige votter. Tror det skal bli julegave. Ganske sikker på det. Den her strikket I en drops nord og en drops kidsilk 07. Og kjempedeilig. Det jo da alpaka og silk mohair. Så den anbefaler jeg virkelig. Veldig, veldig fine votter også. Men når jeg hadde strikket for det disse, så hadde jeg likarn igjen. Og da slo jeg noen fluer I smekken, og tenkte at, for jeg kjøpte mønster til Aurora pannebånd I på Stitchorama. Og det her et design av Untold. Den da strikket rundt og rundt og rundt, og så det noen, blir det da noen fletter her da, som man fletter. Og så syr man sammen bak. Det sto at man kunne sy den sammen bak, eller legge opp med Judy's Magic Cast On, og det skal jeg gjøre neste gang. For nå tok jeg bare og maska det sammen litt sånn, og det blir jo en stripe der selvfølgelig. Jeg skal ikke ta den på meg, for da får jeg lue size. Men den her kan det hende det blir flere av før jul, for det et veldig raskt og fint prosjekt. En tråd nord da, og en tråd silk mohair, og det jo det man trenger. Og du får nok sikkert to sånne pannebånd på et 50 grams nøste, tror jeg, faktisk. Jeg fikk I hvert fall masse igjen på to nøster med nord, og litt, jeg hadde to, eller ikke fullt to en gang med silk mohair. Og jeg har masse igjen. Jeg kan sikkert strikke nesten et pannebånd til. Så, et sett til jul. Og når vi snakker om julegaver, så det jo det som står I hodet på meg for øyeblikket. Det jo julegaver. Og akkurat I år, så blir det kanskje hipsterlua som greia. Det blir flere som får hipsterlue, og de her I familien min, de litt sånn der svart-grå typer folk. Så jeg har da også gjort ferdig en hipsterlue som ikke dere omtrent kan se annet enn hvordan ser ut sånn. For svart jo ikke lett å vise frem. Men den altså helt kul svart hipsterlue, maken til den rosa. Og det her, den strikket dame- og herrestørrelsen like vidde, fordi du har veldig god vidde på den på en måte, hvis du strekker den ordentlig ut. Sitter godt på. Jeg har gjort som flere andre jeg har sett på podcast I det siste. Blant annet så liker jeg at det skal være den kanten. Når du bretter den opp, så vil jeg ikke ha den vrange kanten. Så jeg har snudd en German short robe, sånn litt oppå, sånn at den blir skjult. Tror ikke jeg kan finne den en gang. Men jeg har snudd sånn at når jeg bretter den opp, så får jeg den oppleggskanten. Jeg prøvde meg jo med italiensk opplegg på den forrige, men synes ikke det ble noe vellykka I forhold til at den skal omgjøres til 2 pluss 2 ribb. Det ble ikke noe pent, synes jeg. Men et stykk svart
nå stod det stille for meg, hipsterlue i drops merino extra fine, som et dekogarn, og det det den lua strikkes i. Brukte litt under 2 nøster, så kanskje 95 gram. Men jeg skal strikke flere svarte sånne luer til jul, for det flere som ønsker seg det. Og dermed så bare fortsatte jeg å strikke. Så det blir sikkert 2-3 stykker i svart. Men litt i underkant av 100 gram da, denne. Den garnbutikken Fortuna Steko er litt tynnere, bittelitt tynnere enn den her. Og dermed så gikk det mindre av den da. Så det naturlig. Så det var faktisk det siste ferdige prosjektet som jeg har denne gangen. Det jo stort sett julegaver det går i. Jeg har liksom følt at nå har det bare vært julegaver, men jeg var jo heldig og fikk ferdig både jakke og genser til meg selv rett før, så jeg skal vel overleve en liten stund uten noe til meg. Så var jo jeg helt sikker på at jeg hadde var ferdig med alle 6 par i botter og 6 par sokker i Ellen Karin sin samstrikk henne i heimen da. Sin samstrikk og begynner å telle og men så nei men jeg har jo bare 5 par med sokker og det november og desember igjen, ja. Så da viser det seg det at i november og desember så skal vi strikke Reidar Pettersens perleribbsokker. Man kan velge om man vil ha tynne eller tjukke. Og jeg holder jo da fortsatt på med julegavene mine og la da opp til en tjukk perleribb. Jeg kjøpte utgående farge fra Perfekt. Trådsnella på Lørenskog hadde strikkekafé, og så solgte de litt sånn utgående, og da fikk vi litt sånn ekstra rabatt. Så benytter jeg meg av det. Så det er jo egentlig ikke noe vits å si den fargen, men 25-64. Perfektgarnet er veldig sånn fast og fint. Og så har jeg et par sokker som også skal strikkes til jul. Og da ble det altså denne. Og i den så har jeg lagt inn garnfenes. Da har jeg tatt, det er jo tynt sokkergarn, så det har jeg tatt dobbelt med garnfenes skrapjern imellom her. Og det er en grå med litt sånn den fargen i på en måte, litt sånn skrapjernfarge. Så, og disse her går kjempefort, de her la jeg opp i går. Og de går veldig, veldig fort altså. Blir veldig bra tror jeg, og jeg tror de her blir ganske solide. De her ganske tjukke. Jeg velger å strikke på pinne 3. Og for meg så blir de ganske sånn godt hold. Og jeg tror at hvis ting strikket i litt sånn godt, altså at det litt stramt, så holder det bedre. Jeg ganske sikker på det. Så derfor så ble det denne. Perleribben er veldig, veldig grei altså. Den er, i hvert fall den tjukke er veldig, egentlig en tynn også. Litt sånn fint med det der at du har striper, det går fortere, det skjer noe, det er veldig fin elastikk i den. Den kan på en måte, selv om du strikker, lager den ikke så kjempestor størrelsen, den størrelsen som står der er jo egentlig en, kanskje en damestørrelse, tror jeg. Men jeg opplever at den kan brukes også til herre, fordi det er så bra elastikk at man bare strikker den lenger. Så en perlerib og siste par ut i Henny Hermens sokkesamstrikk i år. Kan enda bli noe videre, vet du. Når jeg var på Ullibud, så kjøpte jeg en liten sånn her tings, dingsetings.
av dattera til Ellen Karin. Her står det, ikke så lett å se, men det står mannestrikk, står det. Og så det en slips på enden. Veldig artig, så den henger da på veska her. For det blir jo litt mannestrikk når man har mann og tre gutter. Så gjør det jo det. Det var den. Når du er ferdig med såpass mye som jeg er nå, så sier det seg selv at det blir jo ikke så mye som er på pinnene. Og jeg er jo heller ikke glad i å ha alt for mange ting på pinnen egentlig. Men siste dagene så har jeg lagt opp litt, bitte grann, fordi at det er fint å ha noen små ting på pinnene. Og en av de er jo selvfølgelig da fortsettelsen av... Det er nesten ikke noe vits å vise en gang, for dere kommer ikke til å se det, men det er rett og slett en hipsterlue til i sort. Og denne her sitter jeg og strikker på. Det er sånn jobb og ute på kafé og sånne ting. Så den viser jeg ikke veldig. Strikker jeg akkurat det samme garnet og blir helt lik som den andre som jeg visste, som dere nesten ikke klarte å se i sted. Og den er på pinne. Så er jo de sokkene på pinne selvfølgelig. Og så... På Ullywood så var vi så heldige og fikk mønster på Ullywood Watten. Og Ullywood Watten, eller også The Woolen Watt, den finnes ikke noe bilde på, så det er jo litt sånn spennende, men den har jeg altså lagt opp. Og det lille vi kan se, det er jo en stor bart egentlig. Litt sånn snørrebart. Litt sånn mønster nederst på vrangbåten, eller der hvor vrangbåten skal være. Og så kommer det et kjempefint, litt sånn mønstret oppover. Og jeg fikk også garn til denne våtten, men de fargene som jeg fikk hadde ikke jeg så veldig lyst til å strikke akkurat nå, så de har jeg lagt pent i lageret til en annen dag, annen gang. Men dit som jeg ville da ta denne gangen, det er en sånn sånn grå som er ganske sånn melert, ufarga. Og så er det den her som heter 4127, som er en blå farge på grå. Og den pass, tror jeg kommer til å passe veldig fint i kåpa mi, og derfor. Og disse blir jo til meg, for det her er jo votter, som er liksom minne ifra Ullywood 2022. Og kanskje på resten også. I min egne strikkebag. Det er jo stort sett julegaver, som sagt, som er på pinnene. Jeg har også tenker at jeg skal strikke noen flere Baker's Twine. Og det blir også da noen Oslo-luer til. Kanskje et pannebånd. Og så tror jeg også at det blir kanskje et eller to par med... jeg lurer på om de heter Tante Karinas tovatøfler. Jeg strikket et par av de før. Men det får jeg se litt på hva jeg rekker, men jeg har kjøpt garn til det hvert fall. Og de blir også sorte, så det er jo nesten umulig for dere å se. Men det er noe det folk vil ha da. Og da strikker vi jo det da, selvfølgelig. Det er ikke alle som vil gå med gule tøfler og grønne tøffler, så da blir det liksom det folk vil ha. Men det siste prosjektet som jeg har på pinne, og som egentlig har hovedfokus nå, for den vil jeg jo at skal være ferdig før på en måte jula trår til. Og det er Festive Joke Pullover av Skeindeer Knits. Og nå vil dere komme til å se at jeg ikke er rød i år, og jeg er inn i det brune. Sånn ser det altså den ut.
Og jeg ferdig med bolen. Snømenner. Gaver og regnstyr og hjerter og snø. Ja. Så nå har jeg akkurat startet på et ærme. Og jeg kommer til å ha de samme mønsterne nedover som det det her på bolen. Jeg ser at noen har valgt noe annet. Det som genialt med denne her, og som gjorde at jeg fikk veldig lyst til å strikke denne, at det følger med. Det ligger en sånn basic på hva du kan ta og hva hun har gjort. Men diagram. Men det følger med masse diagrammer som ikke hun har valgt. Og jeg har valgt noen andre. Blant annet så spurte jeg litt rundt. Spurte jeg Malin, hva synes du jeg skal ta neste? Og hun ville ha den regnstyret. Og så spurte jeg en annen som bare, nei, hun ville ha en ung niese av meg. Hun ville at det skulle være pakker. Da ble det pakker, tenkte jeg. Det var ikke så farlig. Så dette her jo en helmønstret genser. Begynte med den 2. november og skal være ferdig til cirka 1. desember. Så denne jo absolutt hovedfokuset hele helgen og neste uke. Så får vi se da hvordan det går. Man vil jo gjerne bruke den litt før sesongen, eller før liksom julesesongen slutt. Strikka i finull, farge 0411 og 4078 jeg ganske sikker på. Jeg skal bare dobbeltsjekke det. 4078 og 0411. Det her det er jo fryktelig drøyt finullgarnet. Det her, alt det som jeg har strikka nå, strikka ut ifra 3 beige nøster, pluss bitte lite grann på det fjerde, i gang med det fjerde nå, og 1¼ nøste med brun. Det jo helt vilt. Og den så lett og så deilig, skikkelig ullete, og jeg gleder meg til at den skal få en vask, sånn at den blir skikkelig, skikkelig myk og god. Så veldig, veldig spennende. Ikke spesielt julete, men ganske sånn nøytral jul. Akkurat sånn som jeg for øyeblikket. På denne genseren her, så det første gangen jeg har gjort et strikketips som jeg fikk ifra en annen podcaster. Dette tipset finner dere en video på. Hun har laget en tutorial midt inne i sin egen video. Det en podcast som jeg også kan anbefale. Hun utrolig kunnskapsrik, driver med strikking og spinning. Og den heter Fra tid til annen, heter den. Så det her blir litt sånn podcast-anbefaling også. Men midt inne i episode, eller fra cirka 10 minutter ute i denne episode 2, så ligger altså dette tipset på video. Og det helt genialt. For det som at når du skal strikke ovenfra ned, så tar du jo opp masker. Og det hun gjorde, det var at, kan dere gå inn og se hvordan hun gjorde det, men jeg skal forklare det litt. Når hun skulle legge opp de nye maskene under til bolen, så tok hun pinnen og en maskevaier, og så bare snurret hun tråden rundt begge de to, så mange masker som du skulle ha. Og så fortsatte man å strikke. Og når man kommer en runde rundt og skal strikke, så strikker man de som på pinnen, og så blir da maskevaieren hengende igjen. Og da blir det masker ut av dette, utrolig nok. Og da får du altså på en måte liksom Judy's Magic Costume, men da på en veldig mye enklere måte. En helt liksom sømløs under ærmet, som bare går over i. Utrolig, utrolig fint. Og hun tipser også i den videoen om hvordan du på en måte kan gjøre klart, sånn at du får starten midt under ærmet, og sånne ting. Anbefaler virkelig å gå inn og se den, for det
skikkelig strikkehack også. Så fra tid til annen podcasten anbefaler det virkelig. Og denne her får du helt sikkert se ferdig, vet du. I neste episode. Hovedfokus altså, hele helgen og neste uke. Håper jo virkelig at det ferdig da. Gøy. Og det var jo alt jeg hadde på pinnene i dag. Jeg har jo slengt inn både tips og triks og podcastanbefalinger underveis. Jeg har jo også en samstrikk sammen med Nina i Den glade tråd og Sigrid Anette i Sigrid Anette pinner og garn. Og det er en skiftig samstrikk. Skiftig finnes både i genser, i sjal og i hals. Og jeg har jo i utgangspunktet planer om å strikke en hals, for jeg synes den er veldig lekker. Den viste jeg dere sist. Garnet er jo her, som jeg skal bruke. Det er et garn fra Fabel Knitwear, og så er det en Sauberball. Disse to, den har glitter, ganske mye glitter, så mye at dere til og med ser det, tror jeg. Og så denne her. Og de to gleder meg utrolig til å begynne på, men det blir ikke før jeg ferdig med julegavene. Og også julemysteriet samstrikken til bare en maske til og Gro Tveistøl, som begynner 1. desember. Den har jeg kjøpt, og der har jeg kjøpt garn. Altså, det er fortsatt mulig å endre seg, for det er jo en hel uke til, ikke sant? Men jeg og Malin i Strikkerska, vi fant garn som vi har lyst til å gjøre dette sammen på en måte. Og da endte jeg til slutt opp. Jeg hadde egentlig tenkt å kjøre en lys finull, men det blir neste. Så da blir det en Moods of Color, som heter Rusty Metal Moods. Det er da en grå med litt rustfarge i. Og dette blir mitt mysteriesjal. Og her er vi jo heller ikke på noen julefarger, dessverre. Dere som liksom så for dere rødt og glitter og stas, det er jo litt glitter da. Men finner ikke det hos meg akkurat nå. Men plutselig, når vi kommer over jul, så tipper jeg at vi havner på litt vårstrikk og litt knæsjefarger igjen. Så gleder meg veldig til å være med på mysteriestrikken, og jeg gleder meg veldig til å legge opp skift i samstrikken, og skift i samstrikken, den er da tråden er hos Sigrid Anette pinner og garn. Der kan du legge inn ferdig bildet. Yes. Så har jeg jo fått noen spørsmål da. I min treårsepisode så spurte jeg om dere kunne legge inn noen spørsmål. Og da kom jeg til å bare plukke 4 og 4 spørsmål som jeg kommer til å ta litt fremover. I dag skal jeg ta 4. Så nå starter da Q&A-en. Og Aina spør: har noen av gutta dine arvet gleden av å skape noe med fingrene? Det er veldig vanskelig å si. Jeg vil si ja. Alle gutta mine har arvet sin fars anlegg for teknikk. De jobber jo med som jobb, har jobbet freelance og også nå fast som lysteknikker og AV-teknikker, og så driver mye med YouTube. Og minstemann er jo straks ferdig for dataelektroniker. Og det er så de er jo de er veldig fingernemme, men har jo da ikke hatt interessen for garn og sånn som det mor har.
Så, men jeg vil jo si at jeg arvet den praktiske anlegget. Og spesielt minstemann, som egentlig han jobber på et firma som i innovasjonsavdelingen, og det jo egentlig praktisk det samme som å være oppfinner. Sånn at jeg vil jo si at de har arvet det, bare at de bruker det til andre ting da. Nå skal det sies at min mann også veldig fingernem, sånn at de har fått det fra begge sider, og heldigvis ikke noen med 10 tommeltotter hos oss. Så det bra. Spørsmål nummer 2. Inge Johanne spør. Hvilken strikkepinner har du som favoritt? Og det her har jeg jo for så vidt sikkert svart på tidligere, for noen år siden. Og det har ikke endret seg kanskje så mye. Men det skal sies at den dagen jeg oppdaget Shiagu-pinnene, de med rød kabel i metall, så konverterte jeg fra tre til metall. Ikke alltid, men veldig ofte. Shiagu er jo helt fantastisk til det aller meste, for de så spisse, og jeg synes det kabelen bare helt nydelig. Men det hender noen ganger når jeg har lagt opp et prosjekt, at det ikke flyter. Og jeg har på en måte følt at jeg har blitt for gammel til å sitte og knote hvis det pinnene som problemet, så da bytter jeg. Og veldig ofte da, når jeg føler at det for glatt på metall, så fungerer veldig godt de pinnene fra Symfoni, Nitbro Symfoni. Jeg har... Jeg kan jo vise dere også samtidig hvordan jeg lager pinnene mine. Alle mine pinner får plass i disse to. Den ene, ja, nå skal det sies, disse her er kjøpt fra gutten og strikkemor, det som nå er Untold. Og jeg vet at Untold har ute liggende bestilling på sånne her, som du kan forhåndsbestille. Men de ser altså, den ene ser sånn ut. Den har jeg noen få settpinner. Det veldig sjelden jeg bruker det, men det hender jo at man trenger en eller to. Så har jeg da symfoni runde og også firkanta. Bruker ikke så veldig ofte de firkanta, mest de runde. Ligger jo kabler og alt sånt også her da. Dette er den med utskiftbare. Så har jeg da den brune. Jeg tok litt forskjellige farger som det skal. Den brune ser sånn ut. Nå er det jo ikke fullt der, for noe står jo i prosjektet. Men siden at jeg ikke er så glad i å ha 30 prosjekter på pinnen om gangen, så trenger jeg jo heller ikke å ha så vanvittig med pinner. Og fordi jeg strikker veldig mye på Magic Loop, trenger jeg jo heller ikke så vanvittig mye pinner. Selv om det er sånn at jeg har valgt å ha faste pinner i Shiagu, altså de røde pinnene, røde her. Og skal jeg vise dere en i 3,5. Den ser jo sånn ut. Jeg snurrer du gjerne litt sånn, men du ser at kabelen ser sånn ut. Den er veldig, den er ikke sånn krølle. Skal vi ta opp en annen pinne bare for gøy? Nå har jeg jo noen andre pinner også, ikke sant? Som er sånn som for eksempel noen sånne lyse som kanskje har blitt kjøpt inn på en ferie hvor det ikke fantes noe annet og sånn. Jeg vet ikke om denne her er helt viktig, men ser du hvordan kabelen ser ut på den? Nitprosin er hakket bedre enn denne, men den snurrer litt den også. Men den er ikke så stiv at du ikke kan strikke Magic Loop på den. Det hender jo at jeg gjør det, ikke så ofte. Det aller, aller meste Magic Loop, det blir gjort på Shiagu-pinnene. Men da ser du litt hvordan pinnene krøller seg
og kan bli litt vanskeligere å strikke med. Og det motsatte av denne her, hvor den er liksom bare kjempemyk og deilig. Og veldig, veldig fin sånn spiss på de. Så, jeg har altså to favorittpinner, og det er da Chiagu. De ser sånn ut. Du får dem ganske mange steder nå. Flere og flere. I første gang så måtte jeg jo leite og kjøpe på spesielle nettbutikker også. Og så er det Knitpro Symfoni, som jeg mener er et veldig, veldig bra alternativ til spesielt nybegynnere, som trenger mye pinner og mye nye pinner hele tiden. Og da er det å ha skrupinner ganske fint, fordi at du trenger færre pinner å starte opp med når du strikker Magic Loop. De aller fleste unge som starter å strikke i dag, de begynner jo med Magic Loop. Jeg har også en sånn mappe til fra Gutten og strikkemor, eller Untold, og det er en sånn reisemappe, og den ser sånn ut. Det er kaos. Her er det liksom alt dyttet inn i en, fordi man trenger kanskje noe av det. En reisemappe altså. I tillegg så tenkte jeg å kunne vise dere heklepinnen, som er min favoritt. Jeg hekler ikke veldig mye, men jeg hadde en periode hvor jeg heklet ganske mye, og følte med mye på YouTube. Og da tar man jo akkurat som her opp noen tips til hva som er bra. Og da fikk jeg tips på de her, hva står det for noe? Tulip heter de. Den ser sånn ut. Oppi her så har jeg da alt jeg trenger til hekling. Det følger med. Nå tror jeg det er en som er ute og går en tur. Men det følger altså med pinne fra 2 mm til 6 mm. Og de er utrolig gode å hekle med. De er litt sånn gummi, så de er ikke glatte. De er bare, liksom bare føles deilig. Og så oppi her så følger det da med en saks og nål til. Utrolig fint sett. Mener husk at jeg synes det var litt crazy, liksom litt sånn som strikkepinnene. Men jeg tror egentlig det at hvis jeg tar vare på dem, så har jeg dem hele livet. Så det er min favoritt heklepinner. Tulip altså. Det hender at jeg har, sånn som for eksempel i den reisemappa, så har jeg noen sånne bitteliten med meg. Og det er rett og slett fordi at når jeg skal bare, som regel så bruker jeg det ikke når jeg har mistet en maske. Da klarer jeg å ta det med pinnen. Men for eksempel når jeg skal ta opp til sånn knappebord, for eksempel, så pleier jeg å hekle opp maskene, og da vil jeg gjerne dra de på en måte gjennom pinnen og inn på neste strikkepinne, og da er det jo greit at du slipper det der håndtaket, for da må du liksom ta de av feil vei. Så det er det eneste grunnen til at jeg har de helt enkle strikkepinne, men de hekler jeg aldri med over langen. Ikke noe gode. Så er det jo flere som spør, hvilken er din favorittdesigner? Og jeg tenker at hvis dere har sett det jeg har strikket på i dag, så kan dere kanskje ane dem som, om jeg egentlig tenker at det er favoritt, det er jeg litt usikker på, men det har jo i hvert fall vært den jeg strikket absolutt mest, og det er jo Petit Knit. Det er jo zipper, det er ingen digitarer, det er så egentlig, og Peacocken er jo Lene Holme Samsø, eller Lenit. Og jeg tror nok kanskje både Lenit og Petit Knit er en av mine absolutt favoritter. Det er kanskje de jeg har strikket mest av. Så er det jo litt sånn Andrea Mowry, Jennifer Stein, Gass. Det er jo noen sånne som du liker veldig, veldig godt, men som jeg kanskje ikke har helt fått strikket av. Da. Fordi at mye gaver man strikker, det skal jo gjerne være litt enklere, og så er det jo sånn, og det har jeg jo merket,
at når man skal stå på morgenen og kle på seg, så det jammen meg veldig, veldig enkelt å ta på seg en ingen dikkedarer eller en lignende type genser, som bare helt plain. Om ikke det skjer for mye på, og den blir på en måte ikke brukt opp så fort, har du en genser som veldig skriket og veldig mye farger, så føler du liksom at du har brukt den veldig mye, veldig fort. Det nok kanskje det. Tine Hauglund, strikkestil også veldig mye fint. Altså. Siste spørsmål, og det det Aud som spør. Hvor mange prosjekter har du strikket siden du startet med podcast? Det vil si, hvor mange prosjekter har jeg vist frem siden jeg startet med podcast? Og da måtte jeg faktisk inn på Ravelry. På Ravelry så har du et sted hvor du kan legge inn en challenge for deg selv. Og hvis du legger inn der, så vil det komme opp hvilken prosjekter som du har strikket det året. Jeg var jo ikke sånn strikker, jeg skjønner ikke, men det handler jo om hvilken livssituasjon man i. Jeg har ikke barn hjemme lenger, jeg har kanskje... Noen spurte hvor mye du strikker, mye strikker du per dag, og jeg veldig usikker, men estimert så tror jeg kanskje at jeg kan sette opp rundt 5 timer hver dag. I gjennomsnitt, noen lørdager blir det jo mye mer, andre kvelder når jeg kommer hjem, men siden jeg et B-menneske, så får jeg fort sitte og strikke 3 timer selv om jeg kommer hjem klokka 9-10. Så da blir det jo noen timer allikevel. Men... Da regnet jeg på det, og siden jeg startet i august i 2019, så har jeg strikket 285 prosjekter. Det var liksom, foreløpig så er det 66 i 2022. Det blir jo nok kanskje noen til. Så var det 85 i 2021, og 94 i det store året 2020, hvor det ikke skjedde noen andre ting enn strikking stort sett. Og så fra august da, og ut året i 2019, så var det 41 prosjekter. Nå skal det sies at siden sømmemojoen min har blitt mye bedre, så jo også noen av mine prosjekter i Ravelry, spesielt i 2022, sømprosjekt. Men det jo fortsatt et prosjekt jeg har brukt mye tid på, og jeg bruker Ravelry også til sømprosjektene av klær. Jeg legger ikke inn når jeg trekker om hyttestoler eller lager kjøsygardiner, men akkurat klesplaggene har jeg litt lyst til å ha litt kontroll på når jeg sydde de, og kanskje hva slags stoff jeg brukte. Sånn at hvis for eksempel jeg kjøper stoff på Selfmade, så ligger det jo en sånn klistrelapp på stoffet når du får det, og det jo veldig fint da å knipse bildet og legge inn. Så det har jeg gjort på noen av de prosjektene som jeg har kjøpt der. Eller hvor jeg har kjøpt stoff der. Så når jeg kjøper andre steder, så det ikke så lett å gjøre det, kanskje. Men kanskje du kan ta bildet av kanten på stoffet, eller sånn, sånn at du får litt sånn peiling. Eller rett og slett sette en kommentar da, på prosjektet. Og selv om ikke det strikking og hekling og spinning, så velger jeg å gjøre det sånn. For da får jeg litt oversikt over når. Sånn at i 2022 så vil jeg jo tro at det kanskje er en 6-7 ferdig eller plagg da, som jeg har sydd selv. Så der tror jeg at denne episoden var ferdig. Kos dere masse nå i den siste november. Begynn jula litt tidlig. Bare, det veldig, veldig koselig. Begynn litt forsiktig, bare med lysa for eksempel. Og så kos dere med strikken fortsatt. Det vet jeg at dere gjør. Er du lei? Har du fått litt sperre på noe av det du strikker på? Så start opp med noe nytt. Så får du gleden tilbake, og så kan du heller fullføre det andre til slutt. Bare kanskje ikke når det hvis det blir 50 prosjekter, da, for da blir det jo litt vanskelig å ta igjen. Men kos dere masse. Bli gjerne med på samstrikken av sjal fra Gro Tveitsøl, og bare en maske, nei,
jo, bare en masketid. Sånn at vi kan strikke sammen om det. Og så ses vi helt sikkert i desember. Og da tror jeg at jeg skal få med meg Lavenia som gjest. Så skal dere få se hva de unge strikker på for tiden. Har du likt det du har sett? En tommel opp, vet du. Kommenter veldig gjerne. Det setter jeg veldig pris på. Stiller du et spørsmål der, så skal du få et svar. Og er det bare sånn tusen takk, så setter jeg tommel opp. Eller hjerte. Og så, så ses vi igjen da. Og kos dere. Ha det bra!